Hei og velkommen til deres første leksjon i Java og Java-programmering. Mitt navn er Christer Olsen. Jeg har nettopp fullført mitt første år på HIST i Trondheim for å bli dataingeniør. Og har det siste året bedrevet med mye programmering, spesielt innenfor Java. Jeg har tidligere ikke noe erfaring, men tenkte jeg skulle videreføre det jeg lærte nå, så dette blir både en læringsprosess for både meg og dere for åpenbart. Målene med de videoene her, som for øyeblikket er talløs, er da at dere skal få et innblikk i Java og hvordan det kan brukes til å utvikle deres egne applikasjoner med både logikk og grafiske brukergrensesnitt. Og at dere da skal kunne bruke det videre og kanskje jobbmuligheter eller bare av ren skjær interesse. For å nå det målet her, så kommer jeg til å følge et lignende løp som jeg har gjort det siste året på HIST. Det vil si at videoen vil være delt inn i leksjoner som omhandler enkeltemner innenfor Java. Deretter hver kanskje 10., hver 15., hver 20. video så vil det komme en større oppgave da, som dere skal prøve å løse på egen hånd, og derav vil videoer følges med løsningsforslag til de her oppgavene eller problemstillingene da. Og forhåpentligvis dere lærer noe ut av det da. Noen videoer vil også omhandle større eksempler, rett og slett. Og noen videoer vil også inneholde, hva skal vi kalle det, ekstra emner da. Eller for de som har litt interesse av å finne ut hva enkelt av den terminologien jeg bruker da, eller hva det vil si da. Grunnen til at jeg laget de her oppgavene og alt det her er da av tidligere erfaring. Når jeg før i litt yngre dager prøvde meg på programmeringsspråk, så mangler jeg, pågangsmot, jeg mangler oppgaver å løse. Jeg mangler rett og slett litt fantasi, hva jeg skulle programmere. Jeg lærte noe, men jeg visste ikke hva jeg skulle bruke det til. Så de oppgavene her skal forhåpentligvis gi dere litt praksis, få det litt i fingrene rett og slett. Og få dere til å se muligheter, hvordan dere kan anvende, kanskje deler eller andre, eller helheten, i kanskje noen egne prosjekter. Ja, som dere hører, jeg snakker norsk, men jeg kommer til å programmere på engelsk hovedsakelig. Det vil si at navngivning av, for her høres kanskje kjent ut for noen av dere, men på variabler, metoder og så videre kommer til å være på engelsk, og det gjøres da av, kan man skal si, god vane rett og slett. Hvis dere har lyst til å programmere på norsk, og navngi ting på norsk da, så ber jeg dere, eller bare et råd da, å unngå å bruke norske bokstaver da, som er U og Å. Men annet det, så er det bare å go for it. Hvis det er bare dere som skal lese koden og ikke deles på nettet eller uansett, så selvfølgelig følger med på norsk hvis dere får dere mer komfortabelt med det. Det var egentlig alt jeg skulle si i denne introduksjonsvideoen. Neste video skal vi installere Java og utviklingspakken. Og i videoen som følger etter det, så skal vi installere noe som man kan kalle for et IDE, eller altså et grensesnitt hvor man skal utføre programmeringen, så skal vi lage et enkelt Java-program. Så ja, det får dere vente å se. Håper dette hørtes bra ut, så ses vi i neste video.